Men kjære doktor Toye, kan jeg få lov til å forsøke å fortelle akkurat samme historie på en annen måte? Gjør det. Som forteller historien med en litt annen måte å definere konservatisme på, for du synes å ha et veldig tydelig inntrykk av at det er noe som heter konservative. Det er mennesker som er mot for rask forandring og skal ta vare på nasjonen sin, og de er blitt skjøvet ut av liberalere som egentlig ikke mener noen ting. Og du mener at Høyre er den form for parti hvor det er ikke egentlig plass til dem. Velkommen til Toyes time, og i dag så har jeg med meg en av mine kjæreste venner, Henrik Syse, tidligere nestleder i den samme komiteen som jeg er nestleder i nå, professor ved høyskolen som... Oslo Nye Høyskole heter han, Oslo, det var Bjørknes Høyskole. Mm. Oslo Nye Høyskole, jeg var sikker på at de hadde byttet navn. Du har jo også en post på Prio, og leder et... Er det en stiftelse? Ja, jeg sitter i styret for en stiftelse som er i ferd med å bli en av de store i Europa, faktisk, fordi det er pengene til en som fikk litt pressedekning her hjemme for noen år siden. Nicolai Tangen, han måtte gi fra seg pengene sine, det hadde han tenkt å gjøre likevel, men han måtte gjøre det veldig raskt, fordi han skulle bli oljefondsjef, og det måtte ikke være noen habilitetsproblemer. Og jeg er så heldig å være en av de tre som sitter i styreledelsen der, og det er jo en utrolig spennende oppgave og et privilegium. Og samtidig, takk til deg, Asle, for invitasjonen. Det er noe med stafettpinner. Det å kunne gi stafettpinnen i Nobelkomiteen videre til deg gjør at jeg sover godt om natten. Du er alt for grei. Jeg tror nok at mange opplevde at det var å bytte en Mercedes mot en Toyota, men... Du har en veldig forståelse for institusjoner. Du har en veldig forståelse for roller. Og det å være nestleder i Nobelkomiteen er ikke det samme som å være en hardtslående debattant. Man kan være begge deler. Man skal huske hva man er når man er der man er. Og jeg tror du forstår veldig godt hva det vil si å være nestleder i Nobelkomiteen, og hvilken institusjon og hvilke verdier som det representerer. Ja, for å starte med det, liksom, for det jeg forsøker med dette programmet, Toyes time, er jo, hvis det skulle være et mål, så er det å løfte fram den høflige og velmenende samtale mellom folk som er rykende uenige om viktige ting. Og det er noe som alle vet at det er mulig, men det er også viktig å vise det. At det går an å diskutere ting der man er skikkelig, skikkelig uenig, på en måte der man ikke skaper konflikt og splid og fiendskap. Og målet må jo da ofte være det å kanskje få en litt større forståelse for hvordan den andre tenker. Du trenger ikke å la deg overbevise. Du er jo en så sjelden filosof som at du faktisk praktiserer det du prediker også. Henrik Syse, kan du starte å fortelle litt, Janne, om ditt virke som filosof? Du har jo skrevet mange bøker. Hvordan kom du inn i dette? For din far var jo statsminister i Kongeriket Norge. Mm-hmm. Først av alt, you are too kind, som det heter. Takk. Jeg lærer mye av mennesker rundt meg, inkludert deg. Jeg tror veldig på det Aristoteles sier om moralske dyder, at de må oppøves. Det er ikke noe som du intellektuelt lærer deg, og akkurat det du snakker om nå, nemlig hvordan vi har en samtale når vi er uenige, er faktisk noe vi må øve på, og jeg tror vi øver alt for lite i samfunnet vårt. Jeg tror vi øver for lite på skolen. Det er mye fint som skjer i skoleverket. Jeg har fire barn som jeg har fulgt gjennom skoleverket, og det er mye pent å si om norsk skoleverk. Men jeg tror vi øver for lite på akkurat det som vi snakker om nå. Og slik sett så kan det jo det beskrives som litt av veien min inn i filosofien. Ikke rent praktisk, for det var mer at jeg hadde en fin lærer på X-file som anbefalte meg å ta grunnfag i filosofi. Og kombinert med det en interesse for politiske spørsmål og hva som ligger under dem, som både faren min og moren min inspirerte. Men likevel, så har jeg alltid vært opptatt av hvordan vi kommer oss fra de idealene som vi sier at vi har, til at de faktisk betyr noe. Vi har alle opplevd mennesker som sier at de får fred, fordragelighet og vennskap, og som ikke klarer å praktisere det, kanskje fordi de blir veldig defensive, de er redde for å miste noe, de er sint på den andre part, det er helt naturlig å bli sint. Noen ganger så skal vi bli sint, vi skal ikke bare sitte og si «Ja, jeg er Hitler, får bare komme», eller «Hvem du måtte være». Men det å komme fra slike idealer til en praksis hvor vi faktisk er i reell dialog, høre på hverandre, villig til å lære noe nytt, villig til å ta inn over oss hva som er store problemer, og faktisk snakke om dem, det tror jeg er vanskeligere enn det ser ut sånn. Og det er litt av det samme som man innser når man studerer filosofi. Man starter med å tenke, dette er ikke så vanskelig. Det er litt om Gud, og litt om meningen med liv, og litt om etikk, og litt om metafysikk, og det er noen rare ord, men dette skal gå bra. Og så setter du deg ned, og så innser du, wow, disse tingene er komplekse, de er sammensatte, og de er vanskelig å få et grep på. På toppen av det hele så er store tenkere uenige med hverandre. Og jeg er jo en sånn som ofte er enig med siste taler, så hvis jeg leser Thomas Aquinas, så er jeg fullstendig tomist. Og så leser jeg dagen etter på David Hume, og så tenker jeg, du verden for en tenker David Hume var. Og så møter jeg Kant dagen etter. Og det kan være en styrke, men også en svakhet. Jeg klarer ikke helt å lande, men jeg klarer i hvert fall å ta inn over meg
viktigheten av kompleksitet. Hvis jeg får lov til å legge til ett poeng på det svaret. Jeg hadde det utrolig gøy for halvannen uke siden. Da var jeg med på noe som ligner det du og jeg gjør nå. Jeg var nemlig invitert på retreat på Lia gård. Oi, hvor er det igjen? Det ved Koppang, akkurat på grensen mellom Østerdalen og Rendalen, og det et kristelig retreatsenter, økumenisk, som arrangerer forskjellige former for kristne. Økumenisk, altså at alle kirkesamfunn er... Alle kirkesamfunn er velkomne der. Ja, men man følger litt av det som kjennetegnet den gamle klostertiden, at man har tidebønner, man møtes til ro og stillhet i løpet av dagen, har noen poster. Men noen av disse retreatene er da konsentrert rundt temaer. Og jeg var blitt utfordret av min venn Wolfgang Plagge, som jeg har gjort disse tingene sammen med før, om å finne et ordentlig godt filosofisk tema i år. For denne samlingen, hvor da mellom 30 og 35 stykker er samlet i 3 dager, for å ta inn over seg livets mysterium og snakke om det. Og da tok jeg utgangspunkt i et av mine favorittbilder, Skolen i Aten av Raphael. Malt mellom 1509 og 1511. Jeg holdt på å si det henger i Vatikanbibliotek, men det en freske, så det er. Ja, ja. Det var et bibliotek opprinnelig, i dette rommet. Jeg har faktisk vært der og sett det. Du blir jo slått litt an i bakken når du titter opp og ser dette enormt berømte motivet, som jeg også trodde var noen ting som hang, men det en freske. Ja, jeg hadde akkurat samme opplevelsen. Og jeg visste ikke det kom så tidlig under rundturen. Jeg var så heldig å være der tidlig på dagen, så det var få mennesker. Plutselig står jeg ansikt til ansikt med det. Og det morsomt å tenke at mens han holdt på å male det, så holdt Michelangelo på nede i det Sixtinske kapell rett nede i gangen, og Leonardo gikk rundt og inspiserte. Det var vært en spennende tid. Ja. Poenget mitt er det følgende. Bildet er berømt av mange grunner, men særlig fordi Platon og Aristoteles står i midten av det. Platon er for øvrig Leonardo. En av de flotteste fremstillerne Leonardo er Platon i skolen i Aten. Michelangelo ligger nede på trappene og er Heraklit. Så han var modell for Platon. Og Platon peker oppover, og Aristoteles peker ut i verden, og det denne konflikten eller spenningen mellom de to måter å tenke filosofi på. Men Wolfgang og jeg ble enige om, mens vi var sammen om dette, han spiller musikk, er jo en enestående morsom type, jeg holder små filosofiske kosserier, at vi gir bildet et nytt navn, for navnet Skolen i Aten dukte opp først på 1600-tallet. Bildet hadde ikke egentlig noen navn. Vi kaller det invitasjonen. Invitasjonen til samtale, for selv om det mange filosofiske skoler representert i dette bildet, så lyser hele bildet av gleden over samtalen. Det ingen konflikt, selv om det en motsetning mellom Platon og Aristoteles, og det tydelig at her skal man bli med inn i dette bildet, det en enestående tredimensional effekt. Og for meg, den helgen der, ble en ny vekker for meg på akkurat det vi snakker om nå. Hvordan kan vi ta inn over oss at disse menneskene har noe viktig å si oss? Vi trenger ikke være enige med dem, det liksom en av de klisjene vi bruker. Er du enig eller uenig? Nei, jeg lytter til dem. Jeg tror de har noe å si meg, og jeg tror spenningen mellom dem positiv, hvis vi tar oss tid til å lytte. Og derfor så tror jeg det du gjør med en time som dette, og det vi mer generelt kan gjøre i samfunnet for å øve oss i god samtale, noe av det absolutt viktigste vi kan gjøre i dag. Helt enig. Men så som når dere da møtes på dette nynorske ordet, et retreat. Ja, hjemme på gården, sier vi. Ja. Har det noe å si at folk møtes på religiøs grunn? Har du noen inngangsbillett? Det er et godt spørsmål, og det er et riktig spørsmål å stille. Nå det ingen inngangsbillett der, og du kan gjerne være helt sekulær, og da sitter du kanskje og hører på noen av tidebønnene i den lille kirken som der og lurer på hva i all verden dette, men du godtar jo at det en ramme rundt det. Og for meg så det en ramme som sier to ting. For det første sier noe om en tradisjon som strekker seg over århundrer og årtusener, som har et språk, og dermed finnes det et språk tilgjengelig for å uttrykke vanskelige ting. Wolfgang er opptatt av det når han forteller om Mozart, eller om Beethoven, eller om Schumann eller Schubert, at veldig mye av det de uttrykker gjennom musikken jo en form for språk, men det henter jo de igjen fra det de har opplevd og tenkt. Både Mozart og Beethoven var sterkt opptatt av gresk filosofi, og hentet mye av sin tenkning fra nettopp den bakgrunnen. Og det noe av det som den kristne tradisjonen nok gir oss på en måte vi trenger å være mer bevisst på, et språk. Faktisk ord vi kan bruke. Mange som har fortalt meg det i forbindelse med bisettelser eller begravelser. At jeg hadde ikke noe så veldig forhold til kirken, men det var jo fint, og vi tenkte det var naturlig. Og så merker de plutselig, oi, her det et språk som de har laget for oss. Jeg trenger ikke finne på det språket selv. Jeg kan få lov til å ta del i det. Så det det ene. Det andre at det noen spørsmål som jeg tror vi tillater oss å stille i en religiøs kontekst, som mye av verden vår ellers ikke tillater å stille.
Og det spørsmål om sjel og udødelighet og mening. Finnes noen årsak til denne verden? Hva gjør vi i krisesituasjoner? Hvem kan vi kalle på? Hva slags hjelp finnes? Hva er nåde og hva er tilgivelse? Og jeg tror at vi har skapt et samfunn som skiller veldig mellom et sekulært rom, altså et ikke-religiøst rom, og et religiøst rom. Så det kan du holde på med der. Ja, men liksom, det er sånn, du får gjøre det på privaten, det er greit, men ikke plage oss andre med det. Jeg opplever den type rom som Lia Gård inviterer til, som fine rom, fordi det er ikke noe farlig å bruke de ordene eller snakke om den type problemstillinger. Den type fellesskap som for eksempel en bønn representerer, er en fantastisk utjevner. For da sier man i realiteten til hverandre at du, vi har ikke kontroll over helheten, vi er avhengig av noe litt mer enn oss selv. We need levelers. Vi trenger sånne ting som plasserer oss på et likt plan, både hva angår meninger, hvor vi kan være uenige, men også hva angår rang. Hvordan vi ser veldig opp til noen eller ned på andre. Nei, her er vi et fellesskap. Og det andre er jo rett og slett det å identifisere, er det noe vi kan stå sammen om? Jeg er jo så heldig å ha fått sitte en full periode, 6 år i Nobelkomiteen, 3 år sammen med deg, et stort privilegium. Og det er mye vi ikke kan si om det, fordi det er sekretesse, men det vi kan si litt om er de menneskene vi har fått møte. Og flere av dem har gjort stort inntrykk. En av dem som har gjort kanskje aller størst inntrykk på meg er Juan Manuel Santos, tidligere president i Colombia, som jo var helt essensiell for å få på plass en fredsavtale. Og jeg tror det kommer til å stå i ettertid som en ganske solid fredspris, selv om den skjedde før du kom inn. En av de tingene som gjorde inntrykk på meg med Santos, det var nettopp det at han gjenga i både hvordan han forteller om dette selv og hva han fortalte oss i Oslo, at når du møter noen som er veldig annerledes, så må du se hva er det vi har felles. Og det kan høres ut som en selvsagt ting, men det er det ikke, for når man møtes i forhandlinger, så er det veldig ofte uenigheten som står i sentrum. Grunnen til at vi forhandler er at vi er uenige. Hvem gidder å bruke tid på de tingene vi er enige om? Jo, det må vi gjøre. Og det er noe jeg har lært også gjennom et prosjekt jeg er så privilegert for å få være med i på Institutt for fredsforskning, PRIO, hvor vi arbeider med etiske aspekter ved fredsforhandlinger. Og da er det mange som sier til oss akkurat dette, at de forhandlingssituasjoner der du tar deg tid til at både mennesker blir kjent, litt personlig også, og ikke minst hva de kan være enige om, er kjempeviktig. Jo, du må bruke tid på å stadfeste uenighetene, for ellers skyver du dem under teppet, så den andre ytterligheten er livsfarlig, men den ytterligheten hvor du aldri kommer til det punktet, hvor man ser hva er det vi har felles. Og det kan være noe så enkelt som at vi begge parter ønsker fred, eller at vi har begge mistet noen. Og igjen så står Santos for meg som et interessant eksempel, for han var så tydelig i måten han kommuniserte det på, og det ble trodd. Det har du helt rett i. Jeg tenkte at vi skulle ta oss og vende til dagens tema. Svekkelsen av demokratiet ute, splittelsen mellom stater. Vi ser i det internasjonale systemet så har en periode av unipolaritet og en vestens lederskap blitt avløst av en stor grad av splid mellom stormaktene, men dessverre også en betydelig grad av rivning innad i de demokratiene som finnes, og bare som en sånn fotnote, så er det blir stadig færre fullskala eller fullblodsdemokratier i verden, stadig med en stadig mindre andel av verdens befolkning lever i fullblodsdemokratier. Vi er så heldige at vi lever et av dem her i Norge. Hvordan leser du den internasjonale situasjonen? For du har vært ganske sånn engasjert i forhold til, det blir jo satt på spissen, i forhold til krigen i Ukraina. Hvordan ser du dette, og hvorfor har du vært så engasjert i forhold til Ukraina-spørsmålet? Jeg er engasjert fordi jeg er redd. Jeg er redd for at det vi trodde ble startet i kjølvannet av den andre verdenskrig, nemlig et hegemoni for en liberal forståelse, men det mener ikke jeg liberal politisk, men liberal filosofisk forståelse av menneskerettigheter og menneskelig verdighet knyttet til individet, det kan vise seg å være en ganske kortvarig suksess. Det kan være at den ideen ikke holder politisk og maktmessig. Jeg mener den holder filosofisk. Jeg mener den har veldig mye for seg, og jeg mener den går an å kombinere med en verden hvor ikke alle land er demokratier, og vi har forskjellige kulturer, men det blir alvorlig utfordret i dag. Og det opplever jeg som grunn til å frykte, fordi alternativet er ikke særlig godt. Altså, det er vel en av de mest brukte setninger og et av de mest siterte sitater som er, men det er noe godt allikevel, da Churchills berømte om demokratiet, det er den verste av alle styreformer, bortsett fra alle de andre. Eller den verste av alle styreformene som har vært prøvd, sier han. Og det er litt av det samme forholdet jeg har til dette tankegodset om menneskerettigheter og individet. Samtidig så må jo disse rettighetene og individene være
borgere et sted, de må tilhøre et sted som faktisk tar vare på dette, og det er nasjonalstaten. Sånn er vår verden. Du klarer deg ikke uten den nasjonalstaten. Og hvis de nasjonalstatene i økende grad kommer i konflikt med hverandre, og flere av dem selv ikke anser det for å være en viktig del av sin misjon å beskytte det vi da snakker om som individuelle menneskerettigheter og enkeltmenneskets verdighet, det er da det er fare på ferde. Vi er alle enige om saksforholdet. Russland angriper et uavhengig land med mål om å okkupere det og betvinge det i konflikt med FN-pakten og omtrent allting som er god takt og tone og reglene i det internasjonale systemet. Alle er enige om det. Og så blir det, de fleste er enige om at man skal støtte Ukraina. Greit. Men i etter hvert som denne krigen har pågått, så har kravene kommet om, det blir jo et spørsmål om hva slags våpen man skal gi, og alle forstår at det er en grense der vi ender opp i krig med Russland. Det er på et eller annet tidspunkt, og Jørgen Habermas skrev om dette, om at vi kan ikke være blinde for at på et eller annet tidspunkt så har man gått så langt at man er en krigførende part. Er vi rede for dette? Det tyske folk sier, nei, det er vi ikke. I praksis så må vi ende opp i en situasjon hvor noe forhandles. Det er jo til og med om så Russland skulle bli totalt slått, så vil det jo måtte være en eller annen avtale som sikrer at det er faktisk en våpenstillstand. Så forhandlinger kommer vi til på et eller annet spørsmål og på et eller annet tidspunkt, uansett. Det kommer vi ikke bort fra. Spørsmålet er når, og hva slags press vi legger på Ukraina til for eksempel å innrømme overfor Russland at det er deler av dette landet vi ikke makter å forsvare uten å skulle ha en enda høyere skala krig med sterkere involvering fra Vesten. Det er for stor risiko å ta. Det er for stor kostnad. Vi går nå inn i forhandlinger om hva som skal skje i det østlige Ukraina. Er det optimalt? Nei, på ingen måte, fordi vi kan sammenligne det med det som skjedde i Tsjekkoslovakia i 1938. Nei, vi gir oss på dette, for da kan vi bevare freden. Og så er spørsmålet, kan vi faktisk bevare freden? Det som er forskjellen fra 38 er jo at du har en annen form for sikkerhet i resten av Europa, som vil faktisk også kunne sette myndighet bak krav til Russland i slike forhandlinger. Og de er av økonomisk art, og de er også av militær art. NATO fantes ikke den gangen. Folkeforbundet var en usedvanlig svak konstruksjon. Du hadde en situasjon der i realiteten Hitler hadde the upper hand. Vladimir Putin har i dag ikke the upper hand. Men faren som du skisserer, nemlig at vi i vår iver etter å slå tilbake mot det som er et eklatant brudd mot folkeretten, også går, plasserer oss et sted hvor ting blir mye, mye farligere. Det gjør vi jo hver eneste dag. Altså, hvorfor, bare la oss sette på spissen da. Hvorfor bomber vi ikke Pyongyang? Det er et av verdens verste, om ikke verdens verste, diktatur. Tusener på tusener av mennesker sitter i fengsel, hundretusener dør på grunn av elendig styresett og sult. Vi kan bare sette regimet fullstendig til side og installere noe annet. Hvorfor gjør vi ikke det? Fordi det er livsfarlig. Det er livsfarlig. Er det noen som ville vært en berettiget krig ut fra klassiske rettferdig krig-tankegang? Kanskje den ville vært litt tvilsom ut fra tankegangen om at krig primært skal være defensiv, men ut fra de andre kriteriene, bli kvitt Kim Jong-un. Men vi gjør det ikke. Det er rett og slett for farlig slik verden er. Og da er vi over på noe du er spesialist på, den politiske realismen, ja. Som sier til oss vi må bare ta inn over oss at det er interesser som står med interesser, også der vi mener at en interesse er illegitim, moralsk og politisk, så kan vi ikke komme bort fra at den faktisk er der. Det er der vi må begynne å tenke, hva gjør vi da? Og ikke minst, hva ønsker vi skal være de neste skrittene? Uhyre komplisert, for det vi gjør hvis vi nå går inn i forhandlinger med Russland, er jo også å tenke gjennom hvordan skal Europa se ut i 2030, i 2040, hvilke premisser legger vi for det? Men det er en ting jeg blir stadig mer opptatt av, og det er at hvis vi skal se på en del av de store utfordringene menneskeheten står overfor, det har å gjøre med klima og miljø, det har å gjøre med slike ting som vi startet å snakke om, rettsstat og menneskerettigheter, så er vi nødt til å ha internasjonalt samarbeid. En langvarig situasjon hvor vi er i et totalt motsetningsforhold til både Russland og Kina. Sanksjoner. Ingen handel. Ingen forskningsutveksling. Jeg tror ikke vi kan leve med det. Vi må komme i en situasjon hvor vi igjen er i dialog. Også det må vi gjennomtenke nå. For en ting som frustrerer meg litt med dagens situasjon og debatt, er at det synes å være en sånn tidsforsinkelse, der mange synes å tro at vi er i 1996, og at Vesten definerer hva som går og hva som ikke går, samtidig som at du ser at mesteparten av verden sanksjonerer ikke Russland. Og det har blitt ganske vrient. Og det overrasket meg litt, Janne, at når verden hadde en så god sak, for du brukte ordet eklatant, nettopp, eklatant, det er et godt ord for hva Russland gjorde. Det finnes ingen
rettferdiggjøring for hva du gjorde mot... Det fantes ikke noe, et casus belli, som vi snakker om. Det fantes ikke en krigsutløsende ting som Ukraina hadde gjort, som gjorde at Russland kunne finne på å gjøre noe slikt. Men hvorfor klarte da ikke Vesten å samle en gang land og stater som står oss nær? Og jeg snakker her om stater som Brasil, snakker om land som Saudi-Arabia, India. Vi snakker ikke bare om Kina. Kina ville alltid vært vanskelig. Men hvorfor gjorde vi ikke det fotarbeidet? Det virket som at vi stormet til sanksjonene, og så regnet vi med at resten av verden kom til å følge bak oss, og så gjorde de ikke det. Hva sier det om hvor vi er på vei? Det er en veldig god måte å stille spørsmål på. Jeg skal forsøke å gi en parallell som jeg tror er med på å besvare spørsmålet. Eller i hvert fall er med på å gi en vinkling på det. I 2019 så ble det klart, og det tar ingenting med Putin å gjøre, så indirekt har det, men det er ikke det som er poenget her, at Donald Trump hadde lagt vekt på press på den nyvalgte ukrainske presidenten for å få politiske fordeler. Dette syntes igjen å være et ganske eklatant brudd på hva en amerikansk president skal gjøre, og man bestemte seg for å gjøre noe som ganske sjelden ser i USA, reise en riksrettssak mot ham. Ja. Da tenkte jeg følgende. Nå får republikanerne servert på et sølvfat muligheten til å bli kvitt en som er i ferd med å rive partiet deres i stykker. Vær så god, dere kan legge skylden på demokratene, men bare si, ok, det var for ille, det blir som en Nixon, vi må bli kvitt ham. Men de grep det ikke. Til slutt var det én person som stemte for en av riksrettsanklagene fra republikansk side, og det var Mitt Romney. Og jeg tenkte, dere som sitter der er egentlig helt enige, men dere gjør det ikke. Jeg bruker det som en parallell. Vi regner med, ja, men bare vi har sterke nok moralske argumenter, så må da folk skjønne det, men det er andre ting som driver dem. Og ikke minst er det en egeninteresse og en posisjonering. Hvor skal jeg plassere meg nå for at jeg skal klare å ivareta mine interesser og min makt? Det kan du overføre nå. India, Brasil. Hva er det som lønner seg for oss? Hvordan er det vi sikrer vår makt? Er det å kaste oss fullt ut på en sterk kritikk av Russland og samle verden mot dette? Eller er det å se det litt an? Hvem er det som kommer til å vinne, mon tro? Hvem er det som egentlig er best posisjonert? Hvem er det som kan gi best til oss? Ønsker vi å komme på kant med Kina også? Og så skjer akkurat det som vi ser nå. Jeg vil jo likevel si at vi skal ta en viss fortrøstning i at det er en demokratisk samling mot Russland i stor grad. Brasil og India er unntak, så kan man spørre hvor solide demokratier det er. Men det er klart at hvis vi tar land som Japan, som er et veldig viktig land, som jeg tror vi er alt for lite oppmerksom på hvor Japan plasserer seg. Hvis du har en akse Japan-Sør-Korea-Taiwan i Asia, som sier at ja, men vi tror faktisk at vi skal ivareta demokrati og rettsstat, og vi godtar ikke hva som helst fra resten av verden. Du igjen klarer å samle NATO, og jeg sier igjen fordi det ble truet i flere år hvilken rolle NATO skulle ha, det med Trump å gjøre, men med andre ting også, så tror jeg nok vi har oppnådd en del, for vi sender et signal til Russland om at dette går ikke i lengden. Og jeg tror man sender et signal til Kina også, om at hvis dere prøver dere nå på Taiwan, så ser dere at reaksjonene er ganske sterke fra en del av verden dere er helt avhengig av å kunne samarbeide med. Og da er vi tilbake der vi var i sted. Hvordan tenker vi nå rundt en verden hvor vi i 2042, om 20 år, faktisk samarbeider om verdens virkelig store utfordringer? Hvordan unngår vi verdenskrig? Hvordan samarbeider vi på vitenskap, klima, biomangfold, alle disse viktige spørsmålene? Og da kan vi ikke bare befinne oss i evig konflikt. La oss ta India da. Så jeg har snakket med en representant i India og stilte ham dette spørsmålet. Hva i verden er det du driver på med? Saken at vi kan være, liksom, det er ofte nyanser, men her er det ikke nyanser. Hvorfor slutter du ikke opp om sanksjonene? Og svaret var litt nedstemmende. Det er ingen vits å inngå noen avtale med Vesten, på grunn av at Vesten er upålitelige. Hvis vi gjør dette, så er det ingen garanti for at dere ikke om 6 måneder får en eller annen raptus og skal begynne å sanksjonere oss på grunn av en av de antall 400 menneskerettighetene som finnes nå, store og små. Og derfor så vi har ikke tenkt å legge vår skjerv sammen med Vesten. Jeg tror at det er noen forståelse i Vesten for at den prosessen du beskriver, som jeg også er helt enig i, også vil fordre at vestlige land også tar litt av en rev i seilene og innser at better is the enemy of good, at kanskje vi burde fokusere litt mer på å holde mørket på avstand og litt mindre på å bygge opp gigantiske tankekonstruksjoner som ikke alle er enige. Vi må rett og slett se
kjøre litt på hva er det som lønner seg for oss, hva er vår sak, hva er det vi ønsker å bruke midler på. Likevel så er dette et veldig interessant punkt vi er inne på nå, og det er hvorvidt det er en motsetning mellom nasjonale interesser og globale interesser. Og jeg tror jo noen ganger at også i internasjonal politikk så er vi our brother's keeper. Vi har faktisk en forpliktelse til å forsvare et system og visse ideer. Skal vi være veldig forsiktige med å gjøre det offensivt og si at vi går til krig for demokratiet, og vi har gått i bare så det synger der. Og når jeg sier vi, så mener jeg det store Vesten, men det er mange forskjellige som har skylden i det. Jeg mener både Kosovo 99, Irak 2003, Libya 2011, hadde premisser som var for svake i forhold til hva det var man skulle oppnå. Men jeg mener av den grunn ikke at det ikke er situasjoner hvor det faktisk er riktig å opptre på vegne av et fellesskap. Og da kan man jo si at tesen din, god som den kan høres ut, faller jo i det øyeblikk man blir medlem av NATO-allianse, for da er vi jo plutselig faktisk forpliktet til å beskytte andre steder og bidra med vår styrke, vår politikk, våre ressurser overfor dem. Og da vil jeg si at situasjonen med Ukraina var nettopp en situasjon hvor noe utfordres på så grunnleggende, eller som vi sa i sted, fint ord, eklatantvis, at her er det viktig å reise seg opp, også for å sende et signal. Jeg vet det er en misbrukt klisjé, skal sende signaler i et spentetrekk, men her måtte vi sende et signal, og det måtte sendes til Russland. Men det du utfordret rundt, og det er viktig, det er hva slags selvkritikk og refleksjon vi skal ha i Vesten. Kan det være at vi har frembrakt noe av dette selv, som er noe helt annet enn å si at vi sitter med skylden i det? Det blir som at den som slipper reven inn i hønsegården gjør noe ganske gærent, men det er fortsatt reven som tar livet av hønsene, og hvis vedkommende ikke visste at du gjorde det eller misforstod situasjonen, så er det begrenset hvor mye skyld man må gi. Men likevel vil vi sette oss ned etterpå og spørre, er det noe vi kan lære av dette? Er det dumt vi gjorde her? Provoserte vi på et eller annet vis? Og da vil jeg jo gå tilbake til et av de grunnleggende prinsippene i folkeretten, pacta sunt servanda. Avtaler skal overholdes. Og jeg tror Vesten flere ganger har gjort feil i de situasjonene. For å bruke et eksempel, Iran. Alle hater Iran. Men vi må huske at Iran er et sterkt land med et sterkt selvbilde, med en ganske høyt utdannet befolkning. Det er svært mye vi kan kritisere ved menneskerettighetssituasjonen der. Men samtidig så er det et land vi kan ikke bare overse at de er der. Og rent både taktisk og strategisk, er det viktig at vi begrenser konfliktene som eksisterer mellom en sunni-dominert og en shia-dominert verden, særlig mellom Saudi-Arabia og Iran. Hva gjør vi da? Jo, vi må på en eller annen måte komme i samtale med dem, og da starter vi med å finne en avtale om atomvåpen. Veldig mange konservative i Iran sa, dette nytter ikke, for du kan ikke stole på Vesten. Vesten, de bare bryter det de sier, og de kommer til å, som det heter med et godt engelsk uttrykk, move the goalposts. Så de kommer til å si at det de vil ha er en avtale med oss om atomreaktorer, men straks de har fått det, så kommer de bare til å flytte det og flytte det og flytte det. Men da sa man fra amerikansk siden, nå kan dere faktisk stole på oss. Vi skal faktisk gjøre en ganske isolert ting, og det er for å sikre oss at dere ikke skal flere atomvåpen, og til gjengjeld så skal dere få lov til å bruke atomkraft fredelig, og vi skal frigi en del av de midlene som har vært frosset på grunn av sanksjoner. That's it. Så håper vi kan komme til andre ting senere. Vi har masse samarbeid om Syria og handel og Saudi-Arabia. Mye vi kan gjøre sammen, men det holder nå. Og jeg tror den måten Vesten blir opplevd på der fra Irans side sender et signal til veldig mange andre land. Nemlig at de sier det, ja. Men, og skal man ta Trumps periode, og mye kan sies om den, jeg tror den, det er flere ting, men jeg tror kanskje den dummeste enkelting han gjorde, det var da han rev opp den avtalen. Så kan man kritisere den avtalen, men ta en sikkerhetspolitisk rådgiver på det tidspunkt med McMaster, som var mot avtalen og sa, ja, men du kan ikke rive den opp når vi først har inngått den. For da viser vi til andre land at du kan ikke stole på Vesten, for vi sier en ting den ene dagen, og så sier vi noe helt annet den andre dagen. Men det er veldig interessant at du skal si det, for jeg er veldig enig med Trump. Det er jo helt uhørt at vi skal løfte sanksjonene mot et regime som driver stedfortrederkrig og destabiliserer alle landene i regionen. Og selv om jeg er helt enig med Trump, så konkluderer jeg med deg på grunn av at avtaler skal overholdes. Hvis ikke avtaler overholdes, så har vi ingenting. Og det er av og til så må du svelge tungt og erkjenne at dette var ikke en optimal avtale. Dette var en til og med en svært dårlig avtale, men det er en avtale vi har inngått. Ja. Og sånn er det med voksne mennesker også. Ja. Og jeg tror nok at man ikke skal overdrive hvor dårlig avtalen var, for den ga et første skritt til en tilstedeværelse i iransk handel og politikk.
noen av de som var aller mest glad for det ut fra det jeg har lest meg til i den avtalen, det var jo The Iranian Chamber of Commerce. Vi fikk faktisk begynt å være en del av det internasjonale samfunnet igjen. De er ganske lite opptatt av konservativ shia-teologi eller at man skal være sterkt engasjert i Syria. De ønsker rett og slett at vi skal skape arbeidsplasser og bli en del av det internasjonale samfunnet. Og den delen av det iranske samfunnet ble stimulert. Og jeg ikke noen spesialist på Iran, jeg har prøvd å lese meg opp på det, for jeg synes Irans situasjonen veldig interessant. Og det jo en av de tingene jeg tror jeg kan konkludere, at de i Iran som sa til reformistene, kan ikke stole på USA, og ble fortalt tilbake, jo det kan du faktisk, for nå har vi inngått en avtale. Den dagen ble revet i stykker, så sa de, der kan du se. Og dette har festet seg i mange land, at Vesten upålitelige. Det ingen vits i å komme Vesten i møte, for hver gang du kommer dem i møte, så kommer de til å be om noe annet. Ja, det helt riktig. Og det en annen ting også. Jeg husker en militær kollega sa til meg at det som skjedde i Abu Ghraib-fengsel i 2003-2004, bildene som kom ut av måter man torturerte eller liksom torturerte fanger på, det var mer alvorlig enn å miste en hel brigade. For disse bildene sitter på netthinden enda 20 år etterpå. Så tenkte man de sa de kom fordi de skulle innføre mer demokrati og rettsstat. Men det var jo ikke det de gjorde. Det ble en verre konflikt. De hadde ikke forberedt seg ordentlig, og ikke minst, de nedverdiget oss. De tenkte ikke på så grunnleggende ting som at du skal ransake et hus, skal du være litt forsiktig før du går på besøk, for det å gå på besøk hos noen, det en æreshandling. Man skal vite man invitert først. Hello, we are here to bring you democracy. Tenk deg i ditt eget hjem at noen hamrer på døra, og hvis du ikke er rask nok, så sparker de den inn og kommer inn med våpen, barna gråter, kona livredd. Det funker ikke i noen land, det. Jeg skjønner ikke at amerikanerne ikke forstod det. Det er en naivitet som ligger i det, som jeg tror skader hele dette, hva skal vi kalle det? La oss kalle det liberale prosjektet da. Og noen ganger mener ikke jeg noe liberalisme i en bestemt politisk betydning. Jeg tenker på denne store tanken. Jeg sitter akkurat og leser Fukuyamas nye bok om liberalism and its discontents. Han har noen gode definisjoner der. Hva denne klassiske liberalismen? Det et menneskesyn, det et syn på menneskets verdighet. Den krever av oss en form for oppførsel internasjonalt, som jeg tror man ikke forbinder med Vesten. Og da vi tilbake til utgangspunktet ditt. Har en Putin eller en Xi Jinping eller ledere i Iran, Irak eller Saudi-Arabia grunn til å tro at Vesten faktisk står for det de gjør. Og det der jeg frykter at svaret mer sammensatt enn som så. Og det gjør også at når vi skal diskutere hva som de neste trittene, men også diskutere historisk hvorfor skjedde dette, så må vi ta det inn over oss. Og så jo jeg da likevel en venn av dette prosjektet i Vesten. Jeg en sånn som mener at vi burde være med i EU, for jeg synes EU en storartet demokratisk idé, har sine mange svakheter. Men blant annet at det ikke et demokrati, ja. Ja, for eksempel, men det noe i hvert fall en måte å samarbeide på mellom nasjonalstater, som jeg tror har veldig mye for seg. Jeg tror den grunnleggende menneskerettighetsideen, slik Eleanor Roosevelt og hennes kommitté formulerte det i 1947-1948, en fantastisk filosofisk idé som uttrykker noe veldig viktig om ting som ligger dypt i de aller fleste verdensreligionene. Og jeg ikke villig til å gi meg på at det idealer vi skal kjempe for. Men vi må kjempe for dem på en litt annen måte. Men jeg gir ikke slipp på visjonen, og derfor så tror jeg at reaksjonen i Ukraina forhåpentlig vil bli stående som et eksempel for ettertiden på at man sa fra. Vi jo bekymrede begge to, og jeg frykter jo atomkrig. Jeg gjør det. Og når Russland truer med atomvåpen, så blir jeg veldig, veldig nervøs. Du vet jo, det jo ingen enkeltsak som har blitt tildelt Nobels fredspris oftere enn nettopp atomnedrustning. Og det at en stat gjør noe så dramatisk som det Russland har gjort, der de invaderer et naboland som har gitt fra seg sine atomvåpen, som Russland har da garantert at de skal få lov til å være i fred, skrev under på det i Budapest, og forsøker å hindre at noen kommer dem til unnsetning gjennom å true med bruk av atomvåpen. Alt dette gjør at jeg sover dårlig på natta, det må jeg lindre med. Ja, og jeg synes det veldig fint det eksempelet du tar der, og jeg har lyst til å rose deg også for den måten du hjelper til å holde atomvåpenspørsmålet fremme på. Fordi det mange grunner siden 90-tallet blitt et spørsmål som i stor grad har gått i glemmeboken. Jeg satt jo i Nobelkomiteen da ICAN fikk prisen, så er det fullt mulig å kritisere den prisen og kritisere ICAN, men det var jo en klassisk Nobelpris. For det rett og slett en påminnelse om at la oss nå kjempe for å bli kvitt disse våpnene. Og det ikke forferdelig radikalt å si, for det står i prøvestandsavtalen, og det står i alle dokumenter som finnes om kontroll av atomvåpen, at målet å bli kvitt dem.
hvordan kommer vi oss dit? Og da vi tilbake til det poenget som vi snakket om i sted, nemlig at noen ting så viktige at vi på tvers av forskjeller oss imellom må finne rommet hvor vi kan snakke sammen om dem og se, kan vi gjøre noe sammen? Og jeg tror dette et sånt eksempel. Og jeg blitt litt inspirert i det siste, for jeg sitter og arbeider på det jeg håper blir en bok om et år, halvannens tid, om en del av historien som jeg har blitt veldig fascinert av, nemlig Apollo-ferdene og landingen på månen. Det jo en helt utrolig ting. Jeg har til og med på meg Apollo-t-skjort i dag. Jeg skulle til å si det. Ære for deg, ja, for å vise at det å være her som en månelanding. Det kunne høres negativt ut, det var vanskelig å komme seg hit, men at det stas, ja, det var poenget. Månelanding har jo fått et litt sånn negativt klang i landet vårt. Ja, det helt riktig. Det kostet litt mye, og det ble ikke det på Mongstad likevel. Det en veldig interessant historie, for i realiteten klarte man noe som så helt umulig ut. Jeg lurer på om det var Arthur C. Clarke som sa at det som om du tar et 10 år fra fremtiden, fra et eller annet sted godt ut i det første århundre, og planter midt i det 20. århundre. Da Kennedy holdt sin tale til kongressen i mai 61, så hadde de ingen anelse om det lot seg gjøre. Det mulig å overleve såpass mange dager i vektløs tilstand over hodet? Går det an å kommunisere ut hit? Kan man lande der? Kanskje det en sump hele greia? Og man klarte det. Poenget mitt det følgende. Alle vet at dette et resultat av stormaktskonflikt. Amerikanerne hadde aldri giddet å bruke penger på dette hvis det ikke var for at man skulle slå Sovjetunionen. Men da man faktisk hadde landet på månen, Apollo 11 var den første, så kom det ikke så lenge etterpå en beskjed fra Det Hvite Hus, Henry Kissinger, nasjonal sikkerhetsrådgiver, mye rart kan si som ham, men det et notat som finnes fra ham, sendt til NASA, hvor han sier i praksis, jeg parafraserer, men det i praksis det han sier, nå romkappløpet over. Vi kan ikke risikere militarisering av verdensrommet, og vi må utnytte hverandres styrker. Herved har dere blankofullmakt til å invitere Sovjetunionen til aldri gjør. Dette skal vi samarbeide om. Så var det mye som ble holdt hemmelig på begge sider allikevel, i hvert fall i en periode, men det har jo vært en kjempesuksess. Det tok ikke mer enn 4 år etter det, så møttes Apollo og Soyuz i rommet i det berømte håndtrykket. Noe av det første jeg husker, jeg var 9 år gammel, jeg husker ting fra før det, men det den første storpolitiske jeg husker. Var det fantastisk at dette går an å samarbeide om? Det oppsto et grunnleggende og viktig vitenskapelig samarbeid om rommet som har vart til denne dag. Og det mange sier nå, at det står faktisk i fare. Det står faktisk nå i fare. Årtier brukt på å bygge opp dette kan bli visket ut. Hvorfor bruker jeg det som eksempel? Jo, fordi jeg tror det en del ting, rommet en av dem. Vi trenger jo faktisk et samarbeid om romfart, om utforskning, ikke bare av vitenskapelige grunner, men det mye vi kan lære av det også for ting vi trenger å gjøre her på jorden. Vi har, som jeg allerede har vært inne på, de store klima- og biomangfoldspørsmålene, og vi har atomvåpenspørsmålet. Og jeg vil mene at dette spørsmål hvor Kinas og Russlands og USAs ledelse egentlig burde sitte ned og gjøre det Kissinger gjorde i 71. Si, ok, vi er uenige om masse annet. Dette midt under den kalde krigen, riktig nok under en viss opptining, men likevel meget dramatiske tider. Vietnam raser ennå, men å si, du, her må vi faktisk samarbeide. Vi har ikke råd til på vegne av menneskeheten å ikke samarbeide om dette. Men nå høres det nesten ut som at professor Syse skeptisk til den voldsomme sanksjonskåtheten i forhold til kultur og alt mulig i forhold til Russland, mener du? Ja, på sikt det. På sikt det. Jeg mener at vi har et sterkt behov for nå, og både se hvordan vi kan presse Russland til en annen politikk, og til å bruke de maktmidlene vi faktisk har. Vi har ikke så mange til disposisjon hvis vi faktisk skal unngå en full krig. Vi har våpenhjelp til Ukraina, strategisk og politisk hjelp til Ukraina, og vi samarbeider faktisk ikke med dette russiske regimet, for det et regime som det veldig vanskelig for oss å kunne godta handlingene til. Betyr det at vi om 2 år ikke skal ha noen form for samarbeid? Nei. Og jeg blant dem som synes det storartet at det kommer russiske fotballspillere til Norway Cup, og vi nødt til hele tiden å tenke, hvordan kan vi nå finne stedene å samarbeide? Og jeg vil jo håpe at rommet faktisk var et eksempel på det. Den internasjonale romstasjonen et eksempel på faktisk et veldig vellykket samarbeid. Noe av det mest rørende jeg har funnet i arbeidet med dette, som kanskje da blir en bok, ja, datteren min, jeg sitter og jobber med dette her, og han samler stoff. Det var en brevveksling jeg fant fra årsskiftet 68-69, Dette etter at amerikanerne var de første til å komme seg til månen med Apollo 8, og de silte litt rundt og dro tilbake igjen som forberedelse til månelandingen som kom året etterpå. Jeg fant brev utformet av russiske kosmonauter privat til amerikanerne. Og det altså en generøsitet og glede og vitenskapelig fellesskap som kan gjøre en helt rørt. Så fantastisk at vi kan gjøre dette sammen. Vi gratulerer dere. Hva var det på overflaten?
de livsfarlige kapitalistene i USA slår oss verdensrommet, vi skal ta dem igjen. Men nei, blant vitenskapskvinnene og mennene, dyp enighet om at her må vi gjøre noe sammen. Og jeg tror det gjelder på mange områder her i verden, noe vi ikke har snakket om så langt, men som jeg arbeider en del med på Prio nå, er spørsmålet om kunstig intelligens og bruk av kunstig intelligens, ikke minst i væpnede styrker. Her trenger vi et samarbeid mellom engasjerte vitenskapskvinner og en verden over, som sier at ja, men vi er nødt til å samarbeide. Det er alt for farlig til ikke å gjøre det. Og det er jeg er jo bekymret, og jeg er ingen blåøyd optimist. Men jeg har et håp om at der finnes det muligheter for verden de neste 10-15 årene, samtidig som det er konflikt om andre ting. Du nevnte riksrettssaken mot Donald Trump, og du nevnte at republikanerne hadde en gyllen mulighet til å bli kvitt denne mannen som korrumperer konservatismen, korrumperer partiet, og som verst av alt, og der tror jeg nesten alle konservative, du og jeg er litt i ulike leire der, men nesten alle konservative vil være enige om at reglene, institusjonene, det må respekteres. Ikke fordi at man ønsker at man oppnår stort med det, men man unngår mye ved å gjøre dette. Vi har snakket en del, og det er en av de tingene som vi diskuterer, den nye høyresiden. Som enkelte ser på som slangen i paradiset, populistene som korrumperer alt som er godt her i verden. Og i tilfelle Trump så har du vært veldig tydelig på at du anser han for å være en skadelig del, noen ting som må skives ut. Jeg har en tendens til å se på den nye høyresiden som noen ting som er bra. Dette er ikke noen ting som er negativt, dette er sånn demokratiet fungerer. At det flotte ved demokratiet er at når du har en gjeng med politikere som ikke klarer å svare på tidens krav, så får du en ny gjeng med politikere. Det må være en dynamikk, og den tanken om at å stenge opposisjonen ute og klistre virkelig med merkelapper på dem, det fungerer ikke, det skaper unødvendig mye splid. Og den spliden ser vi i sin mest dramatiske manifestasjon i nettopp demokratienes fanebærer USA. Jeg er redd for at mye av den konservatismen som jeg alltid har identifisert meg med, det er dels på grunn av oppveksten min, men det er jo også fordi jeg har fått et mer bevisst forhold til det gjennom studier. Jeg skrev masteroppgaven min om Edmund Burke, og jeg har vært opptatt av T.S. Eliot, ikke sant? Den fremstår som gammel og sliten for mange. Jeg mener den har mye i seg som er livskraftig, og ikke minst at den stemmer veldig godt overens med mange av premissene i den klassiske liberalismen om menneskets verdighet og rettigheter, men også har den styrken at den vet hvordan det skal tas vare på. Det må inn i institusjoner. Den amerikanske revolusjons store styrke vis-à-vis den franske. Den amerikanske var institusjonell, bygget på tradisjon, det var kontinuitet. Men den har ikke klart å møte denne utfordringen fra en mer populistisk høyreside. Og da er jeg også veldig i tvil om hva skal man mene om den høyresiden. Og det er riktig at du og jeg har hatt en del friste diskusjoner om det, for jeg tror veldig mye av det en Boris Johnson eller en Donald Trump representerer, faktisk er både kynisk og farlig. Men de representerer også noe som samfunnet trenger, nemlig en opplevelse av folk, blant folk flest, at ja, men her er det jo noen som sier det jeg er bekymret for, og er redd for og ønsker å gjøre noe med det, og som ikke minst kan si ifra når du får en del tendenser som var godt ment, men glir ut i det ekstreme. Det kan være alt fra at man er alt for lite restriktiv i innvandringspolitikken. Jeg er i utgangspunktet en innvandringsliberaler, men det finnes grenser for hva et samfunn kan ta imot, og hvordan vi gjør det. Se på Sverige som et interessant og til dels ganske skremmende eksempel. Og det kan være deler av en liberalisme som glir over i en gruppeliberalisme, hvor du kjemper på vegne av grupper som skal ha særrettigheter og glemmer hvordan det er individet og dets verdighet som skal stå i sentrum. Mye av det som går under navnet identitetspolitikk og woke. Vi skal ikke glemme at demokratiet er også at folkeviljen skal representeres. Jeg anklager jo liberalerne for å ta legitimiteten fra folkeviljen og si tusen takk, nå skal jeg fortelle dere hva dere burde mene. Jo, jeg ser det poenget, men det jeg vil mene, en Boris Johnson eller en Donald Trump, og nå er de to forskjellige, så det er urettferdig, ikke minst for Johnson, å plassere dem i nøyaktig samme kategori som Trump, men de har mye til felles. Det er at de skaper konflikt, det vi også kaller culture war på engelsk, ut av dette, og sier det er de andre skyld. Men de tar selv, og ja, nå prøver jeg å finne gode norske uttrykker, men på engelsk heter det to weaponize. Det er når du tar noe, og så gjør du det til et våpen, noe som er farlig. Se, de er farlige i det, for nå er det transvestitter som kjemper i kvinneidretter. Og så tar man det som er en relativt, etter min mening, liten sak, ting vi kan finne løsninger på, ikke utrolig dramatisk, og så sier man,
nå vi ferdig med å bli overtalt av kulturelle marxister og livsfarlige transvestitter. Jeg mener, dette en farlig måte å argumentere på, og nå jeg fullt klar at jeg parafraserer, for Johnson sier ikke på den måten, men han hisser opp en type reaksjon som min kritikk av mye av den høyrepopulismen vi ser. I stedet for å si, jo, la oss se alvorlig på disse spørsmålene, mange av dem viktige, og finne måter å snakke om dem på som rimelige, som balanserte, så vet man at det som slår an, ikke minst i vår mediefokuserte tid, og med den form for blanding av underholdning og nyheter som vi ser, dette noe som slår an, dette noe jeg kan piske opp. Og det anklager jeg både Johnson og Trump for å ha gjort. Jeg tror de ulyksalige skikkelser, fordi de har hentet veldig mye av sin legitimitet fra noe som i utgangspunktet, der du helt enig, legitime spørsmål, naturlige reaksjoner. Men det du beskriver jo liksom det som skjer i partiet Høyre, at de konservative velkomne. Dere kommer til aldri til å få gjennomslag på noe punkt. De konservative får lov til å være med å bestemme hvis de mener ting som samsvarer, som liberale. Mens allting som ikke tatt ut av den liberale læreboka, de må gjerne mene det, men du kommer aldri til å få gjennomslag. Du kommer til å tape alltid. Og det jo den saken at hvis du lei av å tape, hvis du lei av å tape ting du bryr deg om, vil du stemme høyere da, hvis du konservativ? Nei, ikke sant? Og det jo den folkelige den populismen, eller den folkelige konservatismen som, jeg har veldig lignende syn på konservatismen som deg, om noen ting som har vært blitt, som har blitt litt sånn falmede faner og gamle filosofer som hadde kloke og men ganske irrelevante syn på ting som vi kunne praktisere på fritiden. Og så plutselig så kommer konservatismen brølende, men nedenifra. En instinktiv konservatisme som ikke ønsker å tape og som sier, ok, greit, la oss marsjere opp troppene våre, la oss se hvem som vinner, hvitt eller svart denne gangen, ikke sant? Og så kan du jo si, jeg av den oppfatningen at ja, det ubehagelig? Absolutt, klart det ubehagelig. Men jeg tror at på lang sikt så det det som vil redde demokratiet. Det at befolkningen føler at deres sterke synspunkter blir lyttet til. Du nevnte innvandringssaken. Ta en konservativ leder som du sannsynligvis hadde mer til overs for, David Cameron. David Cameron går til valg, han lover befolkningen. Vi skal bringe innvandring til Storbritannia fra 100.000 ned til 10.000. Og så doblet innvandringen seg. Den ble mye større enn det den var. Og det var noe som jeg tror at de fleste liberalere ville si, ja, der ser du, det ikke så lett, ikke sant? Mens folk ville ha mindre innvandring, og nå jo alle ganske restriktive når det gjelder innvandring, det ikke kontroversielt standpunkt lenger, men tror du at vi hadde kommet dit uten den sinte, den nye høyresiden? Det tror ikke jeg. Men, kjære doktor Taje, kan jeg få lov til å forsøke å fortelle akkurat samme historie på en annen måte? Gjør det. Som forteller historien med en litt annen måte å definere konservatisme på, for du synes å ha et veldig tydelig inntrykk av at det noe som heter konservative. Det mennesker som mot for rask forandring og skal ta vare på nasjonen sin, og de blitt skjøvet ut av liberalere som egentlig ikke mener noen ting. Og du mener at Høyre den form for parti hvor det ikke egentlig plass til dem. Men hvis vi nå sier at den konservatismen som vi ute etter, den i utgangspunktet en ganske moderat konservatisme. Moderat i betydningen at den skal virke gjennom institusjoner, og den skal ha plass til mangfold i et samfunn hvor det faktisk et betydende mangfold. Derfor holder den igjen når det kommer en populisme, som jeg ikke mener så veldig konservativt. Tvertom står den ofte i motsetning til konservatismen, som sier at det de andre skyld. Det disse menneskene her, det disse farlige gruppene her, det alt for mange som ødelegger familien, det innvandrerne som ødelegger fellesskapet vårt, og som dermed går tilbake til Carl Schmitts gamle tese om at det politiske handler alltid om å bygge opp en fiende. Og så sier denne konservatismen, og der har den ikke vært flink nok, men denne konservatismen som jeg da forsøker å representere, at la oss nå forsøke å formulere dette på en litt annen måte. La oss passe på først og fremst at vi ikke skaper mer motsetninger i samfunnet enn nødvendig. Deretter så spør vi, hva det vi trenger å ta vare på hvor vestlig samfunn har vært alt for lite flinke? Tradisjon, kultur, vår religiøse tilhørighet. Ikke fordi vi skal tvinge alle til å ha den, men fordi vi trenger et samfunn hvor vi tar dette på alvor. Hvor vi støtter biblioteker og kirker og skoler med et mangfold, med rettigheter for den enkelte, men hvor vi innrømmer det noe vi trenger å ta vare på. For mister vi dette, så det ikke sikkert vi får det tilbake igjen. Men det skal skje hånd i hånd med en liberal rettsstat hvor enkeltpersoner har rettigheter, og det skal skje hånd i hånd med en retorikk som faktisk seg bevisst. Vær forsiktig nå. Vær forsiktig med hvordan ting sies, for når folk sinte, når folk føler seg på utsiden, så kan ting flamme opp, så kan være farlige. Du kan faktisk plutselig få dem til å gå i kor
eller går man i kor? Man gjør ikke det. Man synger i kor, man taler i kor, man går i takt. Bak ganske farlige ting. Og den konservatismen som du da sier, ja, men denne konservatismen høres ikke, den kan jo representere noe veldig farlig som slett ikke konservativt i det hele tatt. Den kan representere det som Ku Klux Klan i USA har representert. Ku Klux Klan-historie interessant, for det altså en av de mest ødeleggende terrorbevegelser i historien. Tar man kvantitativ oversikt i USA over hvem som har drept flest av den type bevegelser, så har jeg forstått det slik at Ku Klux Klan kommer øverst på den listen. Og de har sagt han selv, nei, vi det konservative i USA. Vi forsvarer noen verdier som de andre river ned disse tommeliberalerne, og jeg vil si, livsfarlig, dette noe helt annet. Det en det helt går... annen kategori, du, men... og nå må vi vokte oss for, bare for å fullføre resonemanget, høyresiden har et veldig ansvar for å holde en avstand til dette ytre høyre, og ikke slippe det inn i det man sier en konservativ reaksjon. Holder ikke du i Carl Schmitt-fella her, der du tar og gjør den grupperingen av, det, av folkelig konservatisme til fienden, og du da skal forsvare det bestående, samtidig som at dine folk tar identitetspolitikk rett i året, ikke sant? Og, saken at, og når man da sier, ja, hvem det som har drept flest, ikke sant? La oss ta Black Lives Matter. Jeg skal ikke gå inn i dette, men det som sikkert at det demokratiske partiet valgte å være med på den galeien. Man skulle defund the police og det hele. Og så ser du på overdødeligheten blant den afroamerikanske befolkningen i USA som har fulgt etter denne bølgen av opptøyer og politiske imøtegåelser fra demokratenes side. Og der det mange, mange, mange tusen mennesker som ville sannsynligvis vært i livet, rent statistisk i alle fall, hvis ikke dette hadde skjedd, tror du at liberaleren tar ansvar for det? Nei, ikke det hele tatt. Nei, det jeg ikke helt enda i, og jeg mener at mainstream demokratiske partier har overhovedet ikke beveget seg den veien, og ledelse demokratiske partier har ikke forsvart denne type vold, som dessuten vesensforskjellig fra en vold som ønsker å rive ned selve den sentrale institusjonen i Washington. Jeg ser at dette hele tiden brukes når man snakker om 6. januar. Ja, men se på Portland. Jeg mener det to ganske forskjellige ting, men det alvorlig, og jeg fullt med på at det alvorlig. Men nettopp derfor blir det så viktig at vi ser som politiske ledere, politiske debattanter, hvordan vi kan roe ned de enorme motsetningene. Hva angår din anklage tilbake mot meg om at nå gir jeg Carl Schmitt feilen og definerer en fiende? Touché. Jeg vet akkurat at det faren. Derfor jeg et menneske som opptatt av at vi trenger et samfunn med mer dialog og mer lytting, og noe av det vi trenger allermest nettopp lytting til det man bredt kan kalle det kulturkonservative. Mennesker som redde for å miste en identitet. Men hvorfor skal vi være redde? Det liksom saken av at det å være konservativ at vi forstår verdien av de små samfunnene, de tingene som holder, de mange bånd som holder borgerne på plass. Og jeg vil jo si at hvis jeg skulle være i en anklagende tone, så vil jeg da si at ja, jeg gratulerer når liberalerne etter at de har demontert alle de små samfunnene, allting var undertrykkelse, var det ikke det, så får man da individer som skrangler rundt i et atomisert samfunn, for å bruke Welbecks bilde, og den konservative vil vite at det uklokt, på grunn av at velgerne kan da, det jo som en båt, ikke sant? Hvis alle tar og løper til den ene siden, så kan hele greia gå rundt. Og det jo det jeg mener vi ser i USA, jo konsekvensene av at samfunnet ikke henger godt sammen lenger. Møteplassene, det at Henrik Syse og Anastas Høie, vi blir tvunget sammen med folk fra Arbeiderpartiet, Senterpartiet, i en komité, og så til vår store overraskelse så jobber vi jo kjempegodt sammen, ikke sant? Men det jo fordi at vi tvinges til å sitte rundt dette bordet og diskutere på en åpen og ryddig måte. Hva med anklagen om at var liberalerne alt for lite opptatt av å hegne om tradisjonene? Ja, svaret på det spørsmålet ja, og det har jeg alltid ment. Men jeg vil si at feilen du gjør i ditt resonemang at du leter etter det monokausale, som man sier på vitenskapsfilosofisk språk, nemlig at dette årsaken. Årsaken veldig sammensatt, og mange har skyld for dette, eller skyld i dette vel riktig å si på norsk. Og jeg vil jo mene, hvis du tar det amerikanske eksempelet, og det interessant fordi du har så mange paralleller i andre land, så kan man også si at det mange andre strømninger i samfunnet som har vært minst like bidragsytende til dette, som det du kaller det liberale. Jeg tror for eksempel, og jeg sitter og skriver litt om det akkurat nå, at det en ganske interessant samling av forskjellige tendenser som har kommet sammen i USA, og en som skrev nydelig om det i sin tid jo Christopher Lash, som dessverre døde bare 61 år gammel på 90-tallet. Han skulle skrevet mer. Den store amerikanske konservative historikeren. Stemmer, som jo egentlig var en marxist, og som jo hadde stor sympati med venstresiden, men som deg mente at redningen ligger i en folkelig populisme. Men han hadde noen andre poenger, og hans mest berømte verker handler vel om dette. Nemlig at USA
blitt et underholdningssamfunn. Det blitt et narsisistisk samfunn som hele tiden henter mye av hverdagen og måten man forstår hverdagen på fra spill og gøy og moro og filmer og Hollywood og fiksjon. Og det kan være mye fint med det, men det kan samtidig være at man skaper seg en parallell verden man ikke helt skjønner, og til slutt skal alt bare være moro. Det ingen som stiller krav om at du må bidra noe til samfunnet. Du kan være en konsument hele tiden, og han mente at det undergraver veldig mye av det som et godt samfunns... Ja, for å bruke ditt gode uttrykk, du brukte det ikke nå, men jeg siterer det ofte på det, bly i kjølen. Du må ha noe som ligger der, som gjør at når brottsjøene kommer, så det noe vi sammen om. Det slik i det han kalte the narcissistic society? Men skal du legge til en annen ting som finnes i USA, og det ikke liberalisme, det grunnleggende amerikansk konservatisme, nemlig moralisme. Moralismen står utrolig sterkt i USA. Nemlig at det i siste instans ikke snakk om uenighet, men det snakk om det onde mot det gode. Noen ganger så det det her i verden. Noen ganger så dukker det opp en Josef Stalin, eller Mao Zedong, eller en Adolf Hitler. Og da holder det ikke å si at ja, vi får nå se hvordan det går, og vi kan inngå kompromisser. Vi må være tydelige på at noen ganger så oppstår ondskap her i verden. Da vi tilbake til teologien, jo ikke det? Ja. Det at det faktisk finnes ondskap. Jeg kjenner jo at jeg blir avvepnet mens du snakker. Ja, men dette viktig, fordi hvis man bruker moralismens språk i utide, så det fare på ferde, for da blir meningsmotstanderen som mener noe litt annet om formuesskatt enn deg, eller har et syn på viktige ting som abort, men som annerledes enn ditt, men tross alt innenfor det med å kunne kalle en mulig konstitusjonell uenighet, det vil si at vi begge to hører tross alt innenfor grunnloven og systemet fortsatt, men hvis de stemples som livsfarlige, og det min viktigste anklage, mot særlig Trump-bevegelsen, ikke bare Trump, men Trump-bevegelsen ligger. Social Marxists in the Democratic Party are trying to take away a country. Hva var det Donald Trump berømt sa den 6. januar? You won't have a country anymore. Og så står det altså konservativ og jublet. Det en livsfarlig måte å kommunisere på. For den sier at vi har ikke bly i kjølen, for den annen part farlig. Og slår du sammen disse to? Underholdningsindustri og narsisisme på den ene siden, og moralisme på den annen, så mener jeg at du har en ganske dødelig cocktail. For den kan nemlig brukes til å si hver gang Trump eller annen sier noe ekstremt, ja, men det jo litt moro da. Det Trump i Trump, men for han har jo et poeng. For det jo de livsfarlige marxistene i det demokratiske partiet som i ferd med å ta over. Kombinerer du dem, så har du en annen viktig årsak til akkurat det du ser. Jeg fullt villig til å gi mye av skylda til tradisjonsanalfabeter blant liberalere som tror at religion og tilhørighet og tradisjon ikke betyr noen ting. Men de har ikke heller skylda. Og ikke minst så bidrar man gjennom dette også til en polarisering, det snakkes mye om i dag. Man står og roper til hverandre i stedet for å se, det noen ting som vi faktisk kan snakke ordentlig sammen om? Og hvor vi faktisk til og med kan lytte til hverandre og lære av hverandre? Jeg tror jo at mange av disse på venstre siden, Lash et eksempel, faktisk har ganske stor sans for mye av det konservative argumentet. Vi trenger tilhørighet. Det synes jeg noe av det mest interessante med å snakke med venner jeg har et godt stykke ut på venstre siden. Mange av dem har faktisk veldig sans for argumentet. Om at vi trenger en tilhørighet. Vi trenger å lytte til hverandre. Vi trenger noe vi har sammen. Jeg synes det ordentlig interessant. Du har vært bidragsyter til en interessant debatt om den norske kirke, hvor du meldte deg ut og jeg forble på innsiden. For jeg synes dette et ganske godt sted å være, selv om det riktig at det en del prekener som handler om klima i stedet for Jesus. Men jeg mener samtidig at dette et sted hvor vi samles om noe som bly i kjølen. La oss samles om det. Og derfor jeg redd for den monokausale fortellingen som du forteller om hvordan vi har sluppet de fæle fenomenene inn. Jeg tror at du litt naiv i forhold til at det monokausale problemet Trump bare vil bli kvitt han, så vil vi være på et langt bedre sted. Trump et produkt av en heksegryte av fenomener, og jeg gir deg rett i denne sykelige hangen til å blande viktige og alvorlige ting med underholdning, det at vi skal være underholdt av politisk diskurs, og at vi har glemt hvilken tung bør det å være borger i demokrati. Det kreves langt mer fra en borger i demokrati enn en borger i diktatur. Du må være langt mer informert, men du skal holde deg selv til en høyere standard. Du er ikke fin sånn som du er. Ditt menneskeverd er intakt, men du er ikke fin sånn som du er. Din plikt å hele tiden forsøke å forbedre deg. Hvordan gjør du det? Gjennom å lese bøker, gjennom å diskutere med folk som klokere enn deg, gjennom å forsøke å ha et grep på politikken i hjemland og internasjonale begivenheter. Det ikke nok å bare gå ut i verden i kraft av å være fin og mene ting og hente sine meninger fra YouTube, men det veldig mange som gjør det. Henrik Syse, det alltid
en glede å diskutere med deg. Nå skal du videre til... Skal du også? Du skal inn til barnehagen? Ja, du skal i studio. Ja, jeg skal i NRK-studio, men dette her har jo vært høydepunkt i dag, så alt etterpå blir bare å liksom komme seg ned fra dette fjellet. Tusen takk for at vi fikk ha denne samtalen, og jeg tenker på et essay som jeg så glad i, Hans Skjervheim, du skal kanskje det, deltaker og tilskåer. Ble i sin tid kåret til det viktigste samfunnsvitenskapelige essayet skrevet i Norge, eller i hvert fall et av dem, skrevet av en filosof. Og det er jo egentlig en kritikk av sosiologifagets metodologi og hvordan vi veldig lett blir statistikere som bare ser på objekter og glemmer at det subjekter. Men for meg ligger det noe fantastisk i den titelen. Jeg tror på mennesker som deltakere, og der tror jeg du og jeg har noe veldig viktig felles. For du anser at veldig mange av de menneskene som opplever at deres tradisjon og deres tro blir ikke tatt på alvor. De ønsker å være deltakere i samfunnet. En ting jeg arbeider ganske mye med for tiden er funksjonshemmedes og funksjonsnedsattes deltakelse i samfunnet. Jeg tror det er så mye som gjenstår før vi er der hvor folk kan oppleve at det er deltakere. Som du vet, i forbindelse med den veldedige stiftelsen jeg sitter i styret for, så arbeider jeg mye med jenters rett til deltakelse i utdanning i en del av verdens aller fattigste land. Hvis jeg skal våge i en pessimistisk tid som når å være litt optimistisk, det var, så er det... Det er fint at du er det på slutten. Ja, så hvis vi avslutter der. Tenk om vi kan bidra til, fra vår rike del av verden, å gjøre flere mennesker til deltakere. Og det er et veldig fint uttrykk, en fin ambisjon, fordi den sier oss noe om at det er ikke vi som skal gjøre det. Nå kommer vi, for vi er snille og skal gi deg penger, fordi vi driver med massevis av ting som du skal gjøre, bare du gjør det som oss. Men vi sier at det er du som er deltakeren. Det er du som skal være med og gjøre noe i Nepal, eller Uganda, eller Myanmar, eller Brasil, for å skape et samfunn der mennesker opplever at de er deltakere. På tvers av alle slags typer funksjoner de har, eller tro man har, eller kjønn man har, skal vi være deltakere i samfunnet. Og der tror jeg en høyreside og en venstreside kan møte oss også. Jeg sier at jo, det tror vi på. Det er masse annet vi er uenige om, men det tror vi på. Et samfunn hvor vi skjeller ut hverandre kan vi ikke være gode deltakere. Derfor trenger vi det du inviterer til. God samtale. Så takk, jeg er beæret over å få sitte i den stolen hvor det har sittet så mange fine mennesker de siste ukene. Så jeg kan bare si tusen takk. Jeg gleder meg til neste gang vi får samtale, også om kameraene ikke er til stede. Henrik Syse, takk for at du kom på Tøyestime.